Hei og velkommen til Sørnets livesending. Oi. I dag befinner vi oss på Q-toppen, som dere ser kan se der hjemme, eller hvor enn dere befinner dere. Så skinner sola. Og jeg har en lammeunge på fanget. Vi befinner oss på Q-toppen, i dyreparken i Kristiansand. Dyreparken har 50-årsjubileum i år. Og jeg anbefaler absolutt alle til å ta en tur i nærmeste fremtid. Disse smålammene som dere kan se her på siden her, som jeg nettopp hadde på fanget, de ble født for nemlig bare 3 uker siden, så de fortsatt rimelig unge. Dyreparken er jo for så vidt Norges faktisk nest mest besøkte attraksjon, rett etter Holmenkollen. Der det er over 800 dyr. Delt på 100 dyrearter. Sola skinner. Prøvde å få lammet bort, men det gikk ikke så bra, for å si det sånn. De er rimelig unge, disse lammene her. Og nå, vi befinner oss på Setre, forresten. Vi har hatt en reporter, Mikael, som har vært og besøkt noen andre dyr, som ikke er lam. Det skal dere få se nå. Ja, her inne på fjøset på Q-toppen, hvor vi da får besøke veldig mange fine husdyr. Og første besøket vårt blir her nede ved disse fine kyllingene, som akkurat har blitt klekket. Her får de da kose seg under varmelampen, antar jeg, før... De etter 2 uker blitt over til Setra, som dere har allerede har fått sett. Og nyklekte skinner er veldig større å se på. Hvis vi beveger oss videre, så kommer vi da her inne ved det første inngjæringen. Her finner vi da Orctogalus cuniculus, også kjent som kanin på godt norsk. Og de har det veldig fint her inne i inngjæringen sin. Men vi skal bevege oss videre til en litt større dyr. Her ser vi da selveste sjefspurka. Hun har termin om kun 2 dager, og skal føde veldig mange fine grisunger. Og hun her er altså rundt 180 kilo tung, men de kan faktisk bli opp til 450 kilo tunge, hvis de virkelig legger på seg. Så hvis du har tenkt å opp hit i nærmeste fremtid, så kan du da altså glede deg til å se nyfødte grisunger. Så det er veldig, veldig fint å se. Kommer vi videre her, så kommer vi da til... kuene eller storfe. Det er en klassiker på en gård, og kuer er veldig fine å kose med. Den her, veldig fin, og de koser seg inne i kulla. Oi. Eller inne i litt kjøligere omgivelser, da, for ute nå er det sol, men det er godt å komme inn i litt kjøligere omgivelser også, etter å ha sittet ute i... Oi, den genseren får ikke du spise opp. Yes, så da fikk du altså se litt av dyrene her oppe på Q-toppen. Og vi går tilbake til deg, Jonny. Takk. Reporter i denne saken var da Mikael Selbekk. Takk for det. Mange fine dyr å se. Vi er så heldige i dag at vi har klart å få med oss den ansvarlige for dyrene, Even Grønnerød. Tenkte å stille han et par spørsmål angående hvordan det er her i dyreparken da, i Kristiansand. Så hva tror du gjør dyreparken til en så suksessfull turistattraksjon, eller attraksjon, som det allerede er? Jeg tror rett og slett det handler om å fornye seg kontinuerlig. Så det hele tiden kommer noe nytt, samtidig som at vi beholder det gamle. Og dette her med dyrene og nærkontakt med dyr, det er noe som alltid vinner gjester. Hvilke dyr er det du merker får mest oppmerksomhet blant de besøkende? Blant de besøkende så er det jo disse her svære plakatdyrene som tiger og løve. Store kattedyr. Det vinner ofte mye spalteplass, men vi ser jo på folk som kommer at disse smådyrene som de får lov å komme tett inn på, lammene som du var og pratet med i sted, det er jo veldig populære hos dyrene. Hvilke utfordringer er det du møter ved å passe dyr, og spesielt de store dyrene, som for eksempel løver og tigre? Det som er viktig å huske på, det er jo at den har ivaretatt sikkerheten. For det er jo farlige dyr, og
du har gjerne ikke to sjanser. Men så lenge du prøver å ivareta sikkerheten og følger de rutinene som vi har lavt, så går det veldig greit. Hvordan tror du utviklingen til dyreparken blir fremover? Nå er vi jo 50 år i år, har feiret bursdag, og på de 50 årene så har vi utviklet oss veldig mye. Så de neste 50 så kommer vi sikkert til å utvikle oss veldig så mye. Så noe nytt skjer det hele tiden, og det er vi veldig glad for. Hva er det besøkende kan vente seg, som er det nyeste som kommer? I år så er det jo nytt i badelandet. Der kommer det en ny hinderløype på vannet, som er 100 meter lang, på Rasshavet, hvor de kan få lov å hoppe og sprette. Og det tror jeg kan bli veldig spennende. Så det er nyheten i år, og så bygger vi nytt gibbonhus med orangutang. Så folk kan få lov også å kikke på gibbonene mens de svinger seg i toppen av trærne der. De har veldig mye liv i, så det er spennende. Takk til deg, Eivind. Det var alt jeg hadde. Så får du ha en fin dag videre, og lykke til med dyrene. Da fikk vi veldig mye nytt informasjon angående dyreparken der. Så får vi besøke det badelandet en annen dag, når vi kan. Nå som det er sommer, så begynner jo dyrene å komme seg ut. Løvene derimot, de har vi hatt en reporter og vært og besøkt akkurat disse løvene. Reporter som var og besøkte, Mathias Strandrud og Raimond. Hei, kom her! Kom da! Løvene kalles inn i et helt annet miljø enn det de er vant til for den daglige uteaktiviteten i dyreparken. Det er litt spesielt å se afrikanske dyr i snøen, men det er fint. Jeg tror det koser seg veldig når det er sånn et vær som i dag. Selv om det er kaldt, så tror jeg de tykker det er helt topp. Og nå kom det jo, det var fint. Dyrepasser Olav Åsland gjør seg klar til å mate løvene, og de venter spent på hva de skal få. Det her oppe her, det er hestkjøtt. Dette er nok noe av det beste de vet. Og nå venter de nok litt på belønninger her, litt på mat. Og jeg må bare vise at det er noe, da kan vi få det veldig nærmere. Ja, så må du bare passe fingrene. Ja, så god du er. Hva godt du kom, hæ? I dag er det veldig kaldt, men de er ute og koser seg, de om vinteren, selv om det er afrikanske dyr. Det er litt stilig. Det jeg nå skal gjøre, det er å henge opp et stykke kjøtt. Det er et hestebein. Det er mye bein her, men det er også kjøtt. Det er mye god mat for løvene. Jeg tenkte jeg skulle henge det opp i en veier. Hestebeinet blir plassert 2 meter over bakken, og det tar ikke lang tid før noen av løvene prøver seg. Det blir en hard kamp mellom hannløven og hestebeinet, og ifølge dyrepasser Olav henger de ofte bare i kjeften. Det er ikke bare løvene som får lov til å ut i snøen. Et steinkast under løvene ligger den snødekte savannen, og her er det flere dyr som er ute og prøver snøen. Her er det 3 hopper med fell, og så har vi en hingst. De fleste dyra som klarer seg ut om vinteren får selv lov til å bestemme når de skal inn igjen. I stallen hvor giraffene befinner seg, har de ikke muligheten til å lufte seg. Det er nemlig fare for at de kan dette og slå seg. Men dyrepasser Lisbeth Langevold tar godt vare på giraffene, uansett. Noen dyr har snø ute, mens Julius og de andre sjimpansene var så heldige å få et lass med snø inn. Noe Julius likte godt. Selv om alle dyra har det fint, er det ikke alltid like lett å tilpasse seg de nye forholdene i dyreparken. Da ser vi hvordan løvene klarer å overleve på vinteren. Det er veldig spennende å se. Det var alt vi hadde i dag fra Sørnett livesending. Både sett på litt lam, litt info om lam, litt om hvordan dyreparken utvikler seg de neste årene, og hva de neste attraksjonene er. Vi ses i morgen til samme tid, altså klokken 14:00. Takk for at du så på.